Ok, hei! Da setter vi i gang. Veldig hyggelig å få ha webinar med dere i dag. Jeg heter Hanna Nyborg Støstad og er fagrådgiver i Naturvernforbundet. Jeg har også en doktorgrad i evolusjonsbiologi, og så har jeg skrevet denne boka her, 'Eventyrlig evolusjon'. Jeg skal snakke for dere, og med dere, håper jeg, på et vis gjennom kommentarene i omtrent en halvtime. Og jeg vil veldig gjerne at dere er med og kommenterer og stiller spørsmål og gir lyd fra dere i kommentarfeltet. Det blir jeg veldig glad for. Det er jo litt rart å snakke bare til et kamera og en skjerm, så veldig fint å høre litt fra dere i kommentarene. Så det vi skal snakke om i dag, det er evolusjon i framtiden. Og hvordan dyrene kan tilpasse seg en helt ny verden, sånn som den som dukker opp nå framover. Så vi mennesker, vi endrer jo verden omtrent fullstendig. Både klimaendringer og arealnedbygging og mange andre ting. Og spørsmålet er da, kan dyrene tilpasse seg dette? Eller kommer de til å bli utryddet alle sammen? Eller er det noe de kanskje kan gjøre for å tilpasse seg det vi holder på med? Så det skal vi utforske litt grann i den neste halvtimen. Jeg håper dere syns det er like spennende som det jeg gjør. Så først vil jeg bare fortelle litt om hva som har skjedd før, i andre tider i verden. Så evolusjon er jo, man tenker ofte på den som en veldig treig prosess, en veldig sakte prosess som skjer over veldig mange millioner av år. Og det er det jo vanligvis. Vi mennesker for eksempel har utviklet oss og blitt mer avanserte over veldig, veldig mange millioner av år. Men det er ikke alltid at det har vært sånn. Vi har sett eksempler før på at dyrene har tilpasset seg relativt raskt til miljøendringer som har skjedd i det miljøet de bor i. Så den første historien jeg har lyst til å dele med dere, er fra England. Og den begynner på 1700-tallet. På 1700-tallet så var det jordbrukssamfunn i England. Det var gårder og sauer og veldig koselig og hyggelig, sånn som dere ser på det bildet her. Men så skjedde jo dette. Den industrielle revolusjon kom, og det var røyk, og det var sot, og fabrikker som ble bygget, og det ble mye luftforurensning. Særlig rundt de store byene som Birmingham og Manchester og London. Og det betydde jo ganske store endringer for de dyrene som bodde i disse miljøene, for de var jo vant til ren luft og hadde utviklet seg over lang tid for å bo i rene jordbruksområder. Men så kom jo da disse endringene, og da måtte dyrene tilpasse seg. Så en av de dyrene som sleit litt med disse endringene, var denne lille her. Det er en slags sommerfugl som heter bjørkelurvemåler. Og bjørkelurvemåleren, den er en møll eller sommerfugl som er nattaktiv. Og den flyr altså rundt og spiser mat om natta. Og så på dagen så sitter den på bjørkestammer og gjemmer seg. Så den sitter der og gjemmer seg, sånn at den ikke blir spist av fugler. Så det er veldig viktig at den har samme farge som disse bjørkestammene. Og det har den jo vanligvis. Det er ganske vanskelig å se den på dette bildet her, faktisk. Men så skjedde jo den industrielle revolusjonen, da. Og det som skjedde da, var jo dette, at det plutselig var bjørkestammene svarte av sot, mens bjørkelurvemåleren fortsatt var hvit. Og da ble den jo faktisk spist av flere fugler, fordi den ikke klarte å gjemme seg så godt lenger. Så det var jo veldig problematisk for bjørkelurvemåleren. Og mange av de ble spist, da. Og så, på begynnelsen av 1800-tallet, da skjedde det faktisk noe ganske spennende. For da dukket denne opp. Og det er også en bjørkelurvemåler, men den har svart farge. Og det skjedde ved en feil, det vi kaller en mutasjon, som er når genene blir overført fra en generasjon til den neste, altså arvestoffet blir overført fra foreldrene til avkommet, så skjedde det en liten feil. Det var ikke meningen, og det skjer jo vanligvis hele tiden i naturen at det skjer sånne små feil og mutasjoner.
Men vanligvis så det ikke noe stor forskjell, eller så dør avkommet da. Men i dette tilfellet så hadde jo den bjørkelurvemåleren her hadde skikkelig flaks, fordi den, plutselig var den jo svart, og det var samme farge som disse trestammene. Så den gjorde det jo kjempebra, helt tilfeldigvis. Den fikk da masse avkom, og den fargen spredte seg kjempefort. Så det tok bare noen 10 år, så var nesten alle disse bjørkelurvemålerne i England svarte. Og det, ja, som sagt funket det jo veldig bra, men etter ganske kort tid, altså noen få 10 år til, så skjedde jo dette at det, engelskmennene fikk på en måte liksom, kontroll på denne luftforurensningen, og bjørketrærne ble hvite igjen. Så den stakkars bjørkelurvemåleren som endelig hadde klart å tilpasse seg den luftforurensningen, fikk jo da et nytt problem at den var svart og trærne da var hvite igjen. Så det som skjedde da var at de få hvite som var igjen, de gjorde det kjempebra og spredte seg, og de svarte ble færre og færre igjen fordi de var ikke så godt tilpasset. Så da var det de hvite som tok over, og i England i dag så er det omtrent 90% hvite bjørkelurvemålere og omtrent 10% svarte som er rundt de store byene gjerne da. Så det her er på en måte et godt eksempel på at dyrene kan tilpasse seg nye miljøer veldig fort hvis forholdene ligger til rette for det. Og det er jo på en måte litt sånn lovende for fremtiden. For det som skjer nå er jo at vi kommer med masse nye miljøutfordringer som dyrene må deale med. Det ene er jo luftforurensning, men i tillegg så er det, som jeg nevnte i sted, klimaendringer, det vi hogger ned av skogen, vi bygger byer, motorveier, kraftverk i naturen vår, så det ikke er så mye naturlig habitat igjen for dyrene å leve i. Og så er det andre ting som lysforurensning for eksempel, og en hel rekke andre utfordringer som de dyrene nå må tilpasse seg veldig raskt for å klare å leve da. Så må de håndtere disse utfordringene. Det var den første lille historien jeg hadde lyst til å fortelle dere. Så skal jeg bare ta en kjapp kikk på denne chatten, for det er å komme til noen bra spørsmål fra dere som sitter der ute. Skal vi se. Skal vi se om det er noen spørsmål. En kommentar som er bjørkelurvemåler med hjerte. Helt enig, veldig glad i bjørkelurvemåleren. Skal vi se. Klarer insektene å tilpasse seg mye raskere enn andre dyr som pattedyr? Ja, det er et veldig godt spørsmål faktisk. Og svaret er til en viss grad ja, det varierer litt. Men insektene har jo veldig korte generasjonstider. Så de lever kanskje bare 1 år for eksempel. Det varierer jo litt da. Men siden de lever på så kort tid og får mange generasjoner på kort tid, så er det større sjanse for at det dukker opp noe nytt hvert år, fordi det er nye dyr hvert år, og det er så flere altså hele prosessen bare går raskere fordi generasjonen går raskere, så derfor klarer de faktisk lettere å tilpasse seg til det nye livet. Da tror jeg vi bare kjøre videre på en liten oppgave, så kan jeg ta litt flere spørsmål etter hvert. Jeg har lyst til at dere skal prøve å tenke litt selv på hvilke dyr som kommer til å slite. Så noen dyr kanskje klarer seg ganske fint, men så er det en del dyr som i hvert fall jeg er litt bekymret for. Så hvilke dyr er du bekymret for? Tenk på et eksempel på et dyr som kommer til å slite i fremtiden fordi verden endrer seg. Og så kan du skrive svaret ditt i den chatten, i kommentarfeltet, og så se om det er noen gode forslag her. Jeg tenker jo på fjellreven, at den kommer til å slite når det ikke er så mye snø. Hubroen kommer til å slite fordi den blir forstyrret i hekketida. Valene for eksempel sliter med at det er mye lydforurensning, altså båter som kjører sånn at de ikke får snakket sammen ordentlig. Så det er noen av de eksemplene som jeg har tenkt på. Så kan dere se om dere kommer på noen bra eksempler som kommer til å slite i fremtiden. Og så kan jeg røpe at vi skal snakke litt mer om disse dyrene etter hvert.
Isbjørnen, ja. Ja, isbjørnen sliter, det ser vi jo at den sliter på flere forskjellige måter. Og det er jo klart at når det blir mindre is, så kommer jo isbjørnen til å slite med å finne steder å spise. For den jakter jo blant annet ved å være på iskanten og jakte etter sel og sånn der. Så den, og den sliter jo også med, eller har slitt med jakt da, tidligere. Polartorsk pga. klimaendringer og kanskje oljesøl fra oljeindustrien. Ja, absolutt en bekymring der. Det er jo en av grunnene til at vi i Naturvernforbundet prøver å stoppe oljeutbygging i nordområdene og rundt iskantsonen. Fordi både polartorsken og flere andre arter vil være truet av oljesøl i tillegg til klimaendringer da, der oppe. Ødeleggelse av myr kan føre til store tap av habitat. Helt enig, og mange arter som sliter med det, absolutt. Ok, da tror jeg vi går litt videre. Og så er det bare å fortsette å skrive spørsmål i chatten, så tar jeg de litt etter hvert. Så jeg skal fortelle litt om hva som skjer i forskningen om dagen på dette her. Om vi ser noen eksempler på om disse dyrene kan tilpasse seg denne nye verden som vi mennesker lager for dem. Og det som er litt spennende, da, det er at ja, vi ser faktisk flere gode eksempler på at dyrene kan tilpasse seg ganske raskt. Akkurat på samme måte som bjørkelurvemåleren gjorde på England på 1800-tallet, så er det lignende eksempler nå på at dyrene kan tilpasse seg raskt. Så det ene eksempelet jeg vil fortelle om, er disse uglene, som da er kattugler, som er blant annet i Finland. Finske forskere, de har forsket på disse uglene. De har to fargevarianter. Den ene er sånn grålig, og den andre er rødlig. Og forskerne ser at den grå varianten, de siste årene så har det vært lite snø, og da blir den grå varianten mindre og mindre vanlig. Fordi den røde, altså den grå kan gjemme seg mot snøen når den jakter, mens den røde er flinkere på å gjemme seg når det ikke er så mye snø. Så det har blitt færre og færre grå og flere røde kattugler de siste årene pga. mangel på snø. Og så den lille fuglen som sitter nede i hjørnet der, det er en vinterjunko, som er en spurvefugl som er veldig vanlig i Amerika. Det er litt som gråspurven her, at den bor både i byen og på landet. Så den har jo på en måte måttet tilpasse seg det å bo i byen. Så noen amerikanske forskere, de var ute i byen og fant noen bitte små fugleunger fra byen. Og så fant de noen bitte små fugleunger fra den samme arten fra skogen. Og så tok de dem til samme sted og lot dem vokse opp sammen. Og da fant de at når de ble voksne, så var de fuglene som kom fra byen, de var mye tøffere og mer aggressive og var ikke så stressa av å bli håndtert av mennesker og sånn, enn de som kom fra skogen. Selv om de hadde hatt akkurat de samme erfaringene i livet. Så da har de byfuglene har liksom utviklet seg litt til å være tilpassa det bymiljøet. Mens nederlandske forskere, de har forsket på kjøttmeis og funnet ut at kjøttmeisen som bor i England, har lengre og spissere nebb enn kjøttmeisen som bor i Nederland. Og de tror det er fordi at det er så vanlig med fuglematere i England, at fuglene der rett og slett har tilpasset seg disse fuglematerne og fått litt annerledes nebb for å takle dem. Så kan vi jo tenke litt på hvilke dyr som kommer til å gjøre det bra i framtiden. Så hva er det som gjør at de dyrene som gjør det bra, hvilke egenskaper er det som gjør at de klarer å takle den nye naturen? Og hvilke dyr er det som klarer å tilpasse seg raskt nok? Så det var jo et godt innspill tidligere med at insekter som har kort generasjonstid, kommer til å ha det lettere. Men noen andre ting er at de skal være tilpasningsdyktige. Altså ha lett for å endre atferd. Kanskje de er flinke på å lære nye ting, for eksempel. Dyr som tåler forstyrrelser, kommer til å ha det lettere. Som for eksempel altså hubroen, som er veldig sensitiv for forstyrrelser. Den kommer til å slite litt. Og så er det de som er generalister. De også kommer til å ha det lettere, fordi de spiser mange forskjellige ting. Og ikke bare én enkelt ting. Så rottene, for eksempel, de spiser jo masse forskjellig type mat.
og kan tilpasse seg til mye forskjellige miljøer og ting som vi gir dem å spise, litt sånn når vi kaster ting og sånn. Mens en sommerfugl som må spise akkurat den ene typen plante, den er veldig utsatt, fordi hvis den planten blir borte, så blir også sommerfuglen borte. Så må de selvfølgelig være tilpasset et varmere klima, med alt det innebærer. Jeg skal ikke gå nærmere inn på det nå, men det vil jo være veldig, veldig, veldig viktig. Og så ser vi at dyr som er i byen stort sett gjør det bedre hvis de er liksom aggressive. Sånn som den vinterjunko-fuglen som jeg snakket om. Og også fugler som er mer aggressive generelt. Du kan se for deg en sånn måke som kommer og snapper pølsa ut av hånda på deg. Måkene vil jo gjøre det bedre enn de fuglene som sitter stille i et hjørne og ikke tør å gjøre noe. Så det typiske eksempler på ting som er bra for en fugl. Nei, et dyr som skal leve i fremtiden. Da tar vi en liten sånn spørsmålsrunde igjen. Skal vi se. Ikke veldig mange spørsmål foreløpig. Bare å stille spørsmål når dere kommer på noe. Nå skal vi se om vi klarer å svare på dem. Skal vi se. Hilde er mest bekymret for insektene som er nederst på næringskjeden og vil føre videre til matmangel for andre arter. Det er helt riktig. Flaggmus og mange andre fugler er avhengig av insekter. Det er sant, og det er en stor bekymring for verden, rett og slett, at insektene sliter. Og det er noe som ikke kanskje har blitt tatt så mye på alvor tidligere. Og særlig med insektmidler, som det er en veldig alvorlig problemstilling som vi må ta med oss videre. Og noen av insektene vil nok klare å tilpasse seg, sånn som bjørke- og lurvemåleren, men det er det ikke alle som kommer til å klare. Ok, bare fortsett å stille spørsmål inne i chatten, så tar vi igjen en liten oppgave. Og det her er den morsomste oppgaven, og også den oppgaven hvor det er en premie. Så denne premien er da frøposer med humlevennlige frø fra Naturvernforbundet, som blir tilsendt det mest kreative deltakeren på webinaret i dag. For det jeg lurer på er hvilke dyr dere tror vil være vinnerne i fremtidens natur. Hvordan de ser ut, og hvordan de oppfører seg. Jeg vil at dere skal prøve å beskrive det ultimate mennesketilpassede ville dyret. Så ikke kuer og hunder og sånn, selv om de selvfølgelig gjør det veldig bra. Men et vilt dyr. Og her kan dere være så kreative dere bare vil. Det er ikke nødvendigvis sånn at det må være realistisk, eller at det er et ekte dyr. Dette kan være litt sånn hva som helst. Så jeg tenker for eksempel en rev som har kjempelange klør, sånn at den kan komme seg inn i søppelkassene, eller en bjørn som kan trekke pelsen sin inn og ut avhengig av temperaturen. Den typen dyr. Så her kan dere være så kreative dere vil. Og så kårer jeg og min kollega som hjelper meg en vinner. Helt subjektivt, så er det om å gjøre å imponere oss. Så vi tar et par minutter, så kan vi få være kreative. Jeg skal bare svare på et kjapt spørsmål her, mens dere tenker litt. Insekter som gruppe er neppe truet, er en som spør. Altså jeg kan ikke se for meg at alle insektene dør ut. Det er veldig, veldig usannsynlig. Men det er et spørsmål om hvor mange typer insekter det er, hvor mange arter det er. Og de fyller jo liksom alle sine roller i økosystemet. Så det er veldig problematisk om en del av dem dør ut, selv om ikke alle gjør det. Men det kommer nok til å være en del insekter som overlever. Som kakerlakker for eksempel kommer nok til å være her en stund.
Her har vi noen forslag. Kanskje det blir flere kaldblodsdyr, alle slanger og alligatorer som gjør nytte av en varmere verden? Ja, godt forslag. Ja, kan se for meg det. Samtidig så er de kanskje ikke like flinke til å temperaturregulere, da. Så hvis det er et ujevnt, altså ustabilt klima, så kanskje vi sliter. Men det er et godt forslag. Her er et forslag. Måke med menneskehjerne, smart og lite kresen, win-win. Ja, nydelig, akkurat det vi er ute etter. Det her var et kjempebra svar. Det høres forferdelig skummelt ut. Det kommer sikkert til å gjøre det kjempebra. Flott, kommer sikkert til å gjøre det bra også. Bjørnedyr, beste bjørnedyrene, ja. De kommer sikkert til å gjøre bra, men det ikke veldig kreativt for så vidt, for de finnes jo allerede. Jeg vil gjerne ha ting som nye dyr som kommer til å utvikle seg. Riktige gnagerbrotter er utrolig tilpassingsdyktige. Men skal vi se. Det ultimate mennesketilpassede dyret må jo være en rotte som kan operere verktøy og hekte hengsler. Ja. En klatrerotte som er litt mindre slankere. Ja, det var et veldig godt forslag. Jeg liker den også. Veldig, veldig bra. Dyr som klarer å utnytte søppel og lignende til energi, ikke sant? Da har du en vinneroppskrift. Så klarer du å spise plast, for eksempel. Det dyret ville jo hatt det ganske mye enklere. Det er jo omtrent uendelig tilgang på plast nå. Trær med hjerner som er koblet opp mot menneskebyråkratiet, så den stikker der rett før den blir hugget og slår rot i kanten av nye byggsoner. Det var et nydelig forslag, jeg elsker det. Dette, riktig nok spurte jeg om dyr, men det blir jo nesten et dyr da, hvis det er et sånt slags tre. Veldig, veldig bra. Kakelatterotte som er et reinsdyr? Er som et reinsdyr? Ja, det skjønte jeg ikke, okay. Men det greit. Dette veldig, veldig bra. Skal vi se, hvordan vi på tiden? Ja, jeg tror kanskje vi rett og slett går videre. Ja, jeg tenker dere kan fortsette å skrive gode forslag i et par minutter til mens jeg tar den neste delen jeg snakker om, og så kårer vi en vinner helt på slutten her. Skal vi se. Det siste jeg skal snakke om er jo hvordan vi hjelper dyrene å takle fremtiden. Så hva er det vi kan gjøre som gjør det litt lettere for disse dyrene å tilpasse seg? For nå har vi jo sett at det er eksempler på at dyr klarer å justere litt hvordan de lever og hvordan de ser ut, men det er ganske små endringer, og det kan hende at vi må gjøre den prosessen litt lettere for dyrene for at vi skal kunne klare å beholde det artsmangfoldet vi har. Så hva er det vi kan gjøre som gjør den situasjonen lettere for dyrene? Og det aller viktigste vi kan gjøre er å bevare naturen sånn som den er, så mye som mulig. Så jo mer natur, og jo langsommere alle disse prosessene går, jo bedre er det. Så hvis vi kan få klimaendringene og arealendringene og sånt, og gå saktere og ta lengre tid, og bevare mer natur, så gjør det mye lettere for dyrene. For det er jo ikke sånn at vi enten klarer å løse klimakrisa og naturkrisa, eller så klarer vi det ikke. Det er ikke en sånn enten eller spørsmål. Det er mange grader imellom hvor vi kan klare det litt bedre og litt dårligere. Og alt hjelper. Så hvis vi kan bevare et myrområde en stund, hvis vi kan bruke 200 år på temperaturøkning i stedet for 20, så er det ting som vil gjøre det veldig mye lettere for dyrene og plantene og alt det andre som bor her å henge med. Fordi det er veldig mye større sannsynlighet for at nye egenskaper klarer å utvikle seg over 200 år enn over 2 år eller 20 år. Så alt hjelper. Og det er jo noe vi jobber mye med i Naturvernforbundet, å prøve å påvirke politiske prosesser, sånn at disse prosessene går litt saktere, og gir dyrene og insektene og plantene og alt sånn bedre forutsetninger for å takle disse nye utfordringene som kommer. Ja, jeg tror kanskje det var det jeg skulle si i denne omgang. Jo, en liten fun fact som jeg holder på å glemme, eller det er jo egentlig ikke fun fact i det hele tatt, men hvis forskerne har forsket på hvor mye raskere evolusjonen må gå
nå enn den han gjort før. Og de har funnet ut at hvis dyrene skal klare å henge med på alle de endringene som skjer nå, så må de utvikle seg over 10.000 ganger raskere nå enn det de har gjort i fortiden. Altså i det vi har sett fra fossiler og sånn. Og det er jo ganske ekstremt mye raskere evolusjon enn det vi har sett før. Så vi har sett noen eksempler på at det kan gå, men vi må hjelpe naturen litt. Så da kommer vi til siste slide. Jeg vil veldig gjerne at dere vil være med å hjelpe oss å verne naturen på den måten for å gi dyrene en bedre sjanse. Så hvis du ikke medlem allerede, så meld deg gjerne inn i Naturvernforbundet, send VIPs eller gå på hjemmesiden vår. Bli aktiv og hjelp oss i det arbeidet her. Og så kan jeg bare nevne den boka mi, Eventyrlig evolusjon, hvor det mange flere eksempler sånn som de har vist i dag. Så hvis dere har lyst til å lese den, så kan dere gå inn på nettbokhandlene, for eksempel Nordli, og bestille den der. Og så må vi da kåre en vinner av denne konkurransen vår, og svare på de siste spørsmålene. Skal vi se hva som har kommet inn. Maja skriver, et dyr som kan leve av restene avfall fra mennesker uten at menneskene opplever det som plagsomt og ønsker å ta liv av det. Smart. Liker veldig godt å liksom, legge til den siste der. At menneskene ikke opplever det som plagsomt, for det ville jo selvfølgelig gjort det vanskelig. Dyr som er søte å se på, men smaker vondt. Ja, veldig fint. Liker den. Søte små dyr med passe pen pels som kan leve av vår søppel og som ikke er trussel mot mennesker. Dyr med formeringsevne, koronaviruset, som kun dør ut av regnskyld tilsatt såpe. Det var fint. Genmodifiserte planter i landbruket. Det var mer et spørsmål. Nei, ser vi, det tar vi et på. Kosedyr. Kakerlakk-lignende insekt med ekstra hardt skall, som lærer raskt og klarer å spise alt mulig. Den kan kamuflere seg som en kameleon og fly like raskt som en falk. Den tåler å bli frysende i flere år og kan lage en luftbombe slik at den må puste under vann. Ja, den er fin. Det er nesten som den skulle hatt et navn, da. Flyvende kakerlakk-insekt. Skal vi se. Da tar jeg en veldig kjapp konferering med min kollega om hvem vi synes skal vinne denne premien. Så tar jeg bare et par spørsmål i mellomtiden. Er det gjort forskning på evolusjon i adferd til fugler som bor rundt vindmøller? Jeg tror ikke det har gjort noe i forhold til evolusjon på dem. Det er gjort en del forskning på om fugler unngår vindmøller eller ikke, og det virker som det varierer fra fugl til fugl, altså fra art til art. Jeg tror ikke det har gjort noen forskning på evolusjon her, så det er et veldig spennende tema, som jeg håper det blir gjort forskning på etter hvert. Så det er et godt spørsmål. Skal vi se. Om det kan hjelpe med genmodifiserte planter i landbruket som fører til mindre sprøytemidler. Det er et litt komplisert spørsmål, og Naturvernforbundet er veldig for å prøve å utvikle ting som fører til mindre sprøytemidler. Og at genmodifiserte planter og andre dyr kan bli utredet på en god måte, sånn at vi finner ut av hva som kan skje. Fordi det som skjer med genmodifiserte planter er jo fort at de kan for eksempel hybridisere seg med andre planter ute i det fri, som det kan jo være ganske problematisk. Men selvfølgelig er det veldig bra hvis vi får mindre sprøytemidler. Så det kan være en god løsning hvis vi klarer å gjøre det på en trygg måte, innføre det på en trygg måte. Det var veldig mange gode forslag på dyret her. Jeg synes det var litt vanskelig, men jeg må innrømme at min favoritt faktisk var måken med menneskehjerne. Det var skikkelig terrifying, kjempeskummelt. Så det er min personlige favoritt.
Men for at Maja også må få en trøstepremie, alt jeg på å si, for at mennesker ikke skal ta livet av den, for det var et veldig godt poeng. Så Markus og Maja, dere får begge frøposer fra Naturvernforbundet i premie. Og dere kan sende en e-post til meg med adressen deres, så skal vi få sendt det dere. Adressen min er HST, Hanna Stostad altså, hst@naturvernforbundet.no. Dere kan også finne adressen min på nettsiden. Da skal vi bare se om det noen flere spørsmål før vi avslutter her. Danmark har forsøkt med blomsterrender langs jordkantene samt sommerfruktkampanje for hageeiere. Vet om det har gitt noen positive resultater? Jeg har ikke hørt spesifikt om det i Danmark, men jeg vet at de har gjort det samme i England. Og så vidt jeg husker, så ser man noe positive konsekvenser av det. Så det noe man definitivt burde også gjøre mye av i Norge. Skal vi se, var det noen flere spørsmål? Nei, jeg tror kanskje det var det. Så da vil jeg bare si tusen takk for at dere var med på webinar. Det var veldig koselig, veldig fint at mange av dere var aktive i kommentarfeltet på Facebook. Håper dere koser dere like mye som meg, og så håper jeg dere blir aktive i Naturvernforbundet videre. Tusen takk for oss.